Jo, sant. Pappa lov mig. Ha, alltså. Kåra Sprout. Ja, jag har God of Duty. Ja, men har du lov det? Nej. Shhh, ikke si noe. Jeg har GTA, og jeg har ikke lov til å ha det. Og det er jo liksom verre enn... Nei, Ivar har GTA, det er jo enda verre. Ja, ja. Ja, ja, men det er jo liksom helt og så er det dritbra grafikk på det, bare... Ja. Jeg håper å få kjøpe litt flere ting da, etter hvert sånn, for jeg har nesten ikke noe spill sånn sett da. Hva smar du ut? Hæ? Hvem er dette som smar du ut? De er så oransje. De er på motsatt side. Hihihi! Yeah. What about if we just, Er det noe? Don't do it. Like kjeks og munn kjøtt på tett! Hvorfor ikke si, Lass? Da er du død etterpå, vet du det. Ok da, jeg tror ikke de klarer å ta deg, men allikevel. Du er ikke det. Two? Jeg tror ikke du... Nei, du... Åh... Er du... Dere, altså. Det er dere virkelig sluttet, altså. Nei, hvor skal dere? Vi går til... Vi går til... Hei! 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 Dere, altså, at jeg går av bilen. Hvem skjøt meg? Jeg vet ikke. Hei, Ole, hvilken jeep har du? Hei. Ja, det var deg det. Jeg skulle skyte på henne. Hei, hei, du skjøt meg! Det der er det dårlig gjort. Jeg skyter på Ole. Noll! Åh, jeg traff nesten! Skikk her da. Ikke kjekk som en kjønn på tek! Vi tar over C, og så går vi over til B. Ok.
Vent litt. Hva? Ja, men jeg spiller med Ivar og Ole Gunnar. Den skyt. Mamma ro. Å nei, å nei, å nei! Dere må hjelpe meg. Jeg blir skutt på. Heavy damage. Okay, heading for area A. Kjør til sted, altså til A. Kjør til A. Ivar. Ivar. Ja Ivar. Kjør til A. Ja da, jeg tror ikke det er noen vits i overskjermbasen, jeg tror det er... For det er den nede i hjørnet her, så jeg går mot den ned. Ja, ok, jeg blir med. Nei, det er et... det er air carry. Hæ? Det er air carry. Må ta den. Ok, alle setter kurs mot 3-1. Ok, 4 igjen. Ok, alle setter kurs mot 6 igjen, og så kjører vi en annen. Alle setter mot A, fordi der er det folk. Ja. Et kurs mot A. Det er bare oss, og så to til. Hey, jeg liker hvordan jeg kjører fremst, og så kjører jeg begge dere bak. Thank you. I'm the boss of this army. Or navy.
Bare følg etter meg, folkens. Ivar, du må følge etter meg. Hvorfor det? Fordi, det er hit. Jeg tar på noen andre siden av bjellet. Ja, men han kommer til å komme til det nå. Nei, bare glem det. Kjør rett. Ja, vi kommer snart da. Jeg traff. Jeg tok kanonen. Oi. Ja. Jeg traff henne. Det er bra. Okay, everyone back to port. Skal jeg ha down chip nå? Bare ta det du vil ta. Bare ta et av de som står der. Ja. Ok, nå skal jeg få nytt chip. Yeah. Reach. Yes. And then we buy it. Yay! Nytt chip! Olé! Ivar, jeg kjøpte nettopp 3ST.Lewis, og jeg har greid å oppdatere det fullt nå. Så god er jeg! Ready! Hei, Silas, du må velge en tur. Ja. Ready. På... Start battle, Ivar. Ok, gå rett for A. Nei, men jeg går rett for B. Så kjører vi bare igjen, så det tar de.
Ja, men rett for B, mener jeg. Kjør rett til B. Kjør rett inn I hjertet fienden. Jeg må bare gi til tvil. Sånn. Skal vi synge litt julesanger? Glade jul, helige jul, engler og dal og ned I kjul. Ok, rett for meg. Ivar, hvor skal du? Why do you go around? Ok, vi kan ikke gå rett mot deg, for alle fiendene er der. Autopilot mode enabled. Så vi må ta oss og... Hey, Silas! Ja? Oi, sann! Oi, sann! Åh, oh shit! Våpen min har 14 grønt! Det så jeg ikke. Fikk litt om det. Hey, Ivar! Jeg har freaking 14 grønt på bånd. Jeg kan skyte halvparten av det samtidig. Jeg kan skyte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 samtidig. Ja, men det har jeg også. Vent, har du 3 ST på Stenlewis? Ja, men da har vi sammen. Vil jeg fullt oppnå det? Ja, jeg har den. Jeg holder på, så... Ja, det bra, Silas. Har du fått med meg igjen? Ole, jeg har 14 guns på båten min. Knus deg på båten. Jeg har 14 guns på båten. Lasse! Jeg har 14 guns på båten. Åh. Jeg har... 6 guns, men... det jo sånn at... Dobbelt guns, da. Og de skader kanskje litt mer enn dere, sa du. Taking the lead.
vandrer selv ut for. Just do good. Ok. Nå skal skyde her på der. Så skal du ha en helt råd. Rette her med langsiden. Kuss. Ok. Sånn at du kan skyde med alle gunn, så... Kan du rekke. Men... Oh no, okay. So I can game. Ha! Let's see what we can do here. With this little... Sit a little longer near. And if you don't hit, there's a little chance for you to hit on. Og desto lengre vekk den litt lengre vekk. Litt lengre vekk. Der, shit. Alle. Oi, shit. Skal vi skyte Silas? Jo! Jeg vil ta Ivar. Oi, sa han. Hei! Don't fire at your allies. Ahead. No! Ship is on fire! Hey! Problem solved, sir! One treatment. Help, help, help! Main turret critically damaged! Du brenner deg! Jeg skjedde at du... Hei! Jeg skjedde Ivar! Åh, du er så slett å se, ass! Det er hva som brenner! Slett å se! Skål! At your allies. Sorry, you. I have to turn away, you man. Lille under deg, Silla. Oi, vekk. Spel vast. Du har hatt meg, you are døde. Jeg fikk 1500. Jeg fikk 1500. Elas! Jeg svingte bare vekk. Du er ikke. Ja. La det flenge. Det var ikke spørsmålet meg i gang. Start battle, Ivar. Let's go.
Hey, jeg må spille den her ferdig, og så må jeg gå, fordi at jeg skal på en avslutning. Start battle. Silas, jeg tror ikke jeg skal la deg få lov til å spille med World of Warships. Det er halv!